Det var en fet tid. Vi tjente mer penger enn vi klarte å bruke. De andre pakkisene som lekte gode nordmenn var tapere. De fikk aldri respekt. Mens vi tok den respekten vi fortjente. Vi var konger på byen. Behandler oss faen meg som flikkene fortsatt. Det jeg ikke visste var at Carly drev og dealet med dama til Rias hver gang han sendte oss ut på tur. Sånn blir det bråket.